Da jeg så helgens kamp mellom Robert Whittaker og Kelvin Gastelum, så fikk det meg til å tenke på en ting. Energidrikk før kamp, er det virkelig nødvendig? Jeg snakker om Red Bull, Monster, Burn og sånne ting. Er det noe du behøver? Grunnen til at jeg tenkte på det var fordi at det ble en stor sak at Gastelum var så tent. Han var skikkelig overtent før han skulle gå inn i buret. I MMA så får du på vaselin og sånne ting før du går inn i buret. De tar også sjekke at liksom susmen er på plass og sånne type ting. Du har ikke gjort noe galt med bandasjeringen din eller handskene dine og sånne ting. De tar den sjekken utenfor du går inn, før du går inn i buret, utenfor buret. Og han var så stresset, han på en måte bare løp inn i buret, og så måtte han komme tilbake igjen og gjøre det. Og så, når han var inn i buret også, du så han var veldig sånn overtent. Og det kan være veldig farlig å drive med kampsport. For du, da brenner du energien veldig fort. Og først vil jeg bare presisere at jeg er ingen ernæringsfysiolog. Jeg har ikke noe sånn kostholdsutdannelse, ernæringsutdannelse. Men jeg har en teori som jeg mener at du trenger ikke være ernæringsfysiolog for å forstå. Og fordi at hver gang du skal bokse en kamp, så gjør kroppen seg klar på en naturlig måte. For hver gang du går i en ring, så finnes det alltid en potensiell risiko for at du kan bli skadet når du går i kamp. Og selv om du ikke tenker bevisst på det, så tar allikevel kroppen og gjør seg klar for det. Så noe av det aller viktigste når du skal gå i kamp, er at du klarer å roe ned det stresset du kjenner på. Det at du klarer å kjenne deg rolig i en veldig urolig situasjon. Du blir naturligvis veldig stresset når du skal inn i ringen eller i buret, men det er bra, for frykten gjør at du blir skarpere, mer våken og klar for situasjonen du står overfor. Du blir litt raskere, du blir litt sterkere og mye bedre enn du egentlig er på trening. Du får ut mer enn du vanligvis ville gjort i en sånn type situasjon, fordi at det står mye mer på spill. Så kroppen gjør på en måte jobben for deg. Du må bare forholde deg rolig, du må ikke la frykten overvinne deg. Og jeg mener at hvis du drikker energidrikk før kamp, så kan det gjøre deg enda mer urolig. Det kan gjøre at tankene dine bare raser enda mer. Du får enda mindre kontroll over det som skjer. Du får enda mindre kontroll over det du står overfor. Så du må bare prøve å forholde deg så rolig som du klarer i det øyeblikket du skal gå kamp. Du bare absolutt ikke gjør noe som får tankene dine til å bli enda mer stresset. Det er stressende nok fra før. Så jeg mener at hvis du tar energidrikk, så kan det få ganske sånne leie konsekvenser. Derfor fraråder jeg boksere og egentlig kampsportutøvere fra å ta drikker sånne type energidrikker før du skal kamp. Stol heller på at kroppen din gjør jobben din for deg. Og så bare en liten ting, så er det sikkert noen som lurer på, ja, men hva drikker du for en kamp? Vanligvis så har jeg tatt sånn waterloading de foregående dagene, så jeg tar også karbo ganske mye opp. Jeg tar ofte sånn Vitargo med karbohydrater og elektrolytter, så er det sånn salter, så det vannet får i meg binde seg i kroppen min, så det er ikke bare sånn at jeg bare pisser det rett ut igjen. Så helt, ikke energidrikk, men helt vanlig sportsdrikk, eller ja, vann for den del, men jeg synes det er greit å vite at jeg får i meg nok karbohydrater, nok sånne salter, uten at jeg er et ekspert på det feltet, så har jeg funnet en løsning som fungerer veldig godt for meg, og dere kan sikkert finne noe som passer veldig bra for dere, men som sagt, bare hold dere unna energidrikken.